hvordan jeg ble det var fordi de trengte en dirigent, og så helt tilfeldig så fikk jeg en telefon for 3,5 år siden. Og tenkte, ja, jeg kan stikke inn og være dirigent en gang, så får vi se. Siden så har jeg vært der, og jeg vil ikke dra noen sted. Det er jo veldig hyggelig å ha en sånn gjeng som man kan lage musikk med. Er det spesielt repertoar som du presser på dem? Liksom? Jeg prøver å bestemme at vi skal synge sanger som jeg synes er godt skrevet og godt arrangert for kor, og ikke synge sånn som jeg synes er dårlig musikk. Og som regel er de enige når jeg finner noe jeg liker. Men vi prøver å være allsidige, og vi skal synge norsk og engelsk, og både ny musikk, gammel musikk, julesanger, 17. mai-sanger, popsanger, ja, you name it.